skateboard for meg jo både en livsstil, idrett og jobb. Det en idrett på grunn av den fysiske delen. Det krever mye av deg fysisk, og det en livsstil fordi jeg lever skateboard hele døgnet. Og det en jobb fordi jeg tjener penger på det samtidig. Jeg tror Henning Bråten har blitt så helt ufattelig dyktig på skateboard, fordi han så glad i det han driver med. Han har på en måte vært førstemann på rollsplassen og nærmest sistemann til å gå hjem. Han sinnssykt teknisk, ja. Og ting han gjorde for 10 år siden, det begynner folk å gjøre nå. Så han var forut sitt tid, og det får han betalt for nå. Ja, han vel han litt sånn limfotskater, kanskje. Han har det i beina, han. Når han i slaget, så klarer han jo nesten alle triks han prøver på, da, hver gang. De gode tekniske triksene som man bare kan fylle på med etter hverandre. I tillegg til at han selvfølgelig har en god porsjon kreativitet og guts også, som jeg synes viktig. Det som driver meg de uendelige mulighetene det med et skateboard. Du kan aldri bli helt utlært, og det alltid noe nytt å gjøre. Mye ligger i akkurat det du popper et triks, om du skal klare det eller ikke. Du må liksom se for deg trikset inn i huet og hvordan du skal gjøre det, og så følger som regel kroppen etter hvis du har det riktig opp i hodet. Hvis jeg tenker på regningen midt i poppen, da går jeg på trynet. Jeg begynte å skate når jeg var cirka 9 år. Jeg har alltid vært interessert i nesten alle typer sport. Jeg driver med fotball, håndball, ski. Nesten hver dag rett etter skolen så gikk jeg ut og gikk på ski, selv om det ikke var noe trening eller noe. Jeg hevda meg bra i konkurranser i Oslo og ble kretsmester i Oslo. Men etter hvert så tok skatinga mer og mer overhånd, da, så det gikk litt dårligere og dårligere med det, og bedre med skatinga. Så ble skating det ble. Han hadde nok ikke den innstillingen som skulle til for å bli en veldig god langrennsløper. Teknikk og motorikk, det hadde han i massevis. Men kanskje viljen til å gjøre veldig mye fysisk hard trening og litt kjedelig trening, den hadde han ikke. Ja, jeg går fortsatt en del på ski. Jeg synes det deilig når jeg har vært lenge borte og reist i storbyer og masse stress og mas, bare komme ut i skogen og gå langrenn. Veldig deilig avkobling. Vi setter veldig stor pris på byen, kanskje mer enn de fleste, ja. Der folk ser bare en grå, kjedelig trapp, så ser vi muligheter for å gjøre triks. Vi kan ha det gøy på bare er det fin asfalt, så har vi det gøy. Og det tror jeg ikke folk tenker på som bare går på den asfalten, at her var det godt å gå. De tenker virkelig på at her kan vi ha det gøy. Det hender veldig ofte at jeg bare er ute og går i gatene, og så ser jeg et eller annet som jeg kan skate på, så da drar jeg nesten alltid tilbake dit og prøver å skate. Jeg alltid observant, uansett hvor jeg går, så ser jeg etter mulige skatespots. Thank you.
kunne ikke blitt god i alle typer idretter. Han vel mer av den typen som liker å ha det moro, og kanskje ikke slite så mye fysisk og med høy puls og gjøre litt sånn kjedelige treningsarbeider. Lek veldig viktig, som i all idrett, mener jeg. Hvis du ikke kan leke når du holder på med det, så kan du aldri bli god. Og spesielt i skateboard, da må du se på det som en lek. Og hvis du ikke har det gøy, så lærer du ikke noe nytt, og da stopper utviklingen. Det er ingen voksne som står der og sier at nå skal det løpe 10 ganger bort og der og 10 ganger tilbake. Altså, det legger opp alt sammen selv, og dette veldig viktig. Jeg tror jeg kanskje den organiserte idretten har noe å lære ifra. For å være en utrolig god skater på høyt nivå, så må du ha et visst sånn adrenalinnivå der, eller så får du ikke til. Det som skjer med mange, tror jeg, når de blir litt voksnere, da, at de mister litt den der bedrivet, at de bare slutter å skate. Sånn var det med meg i hvert fall, men jeg måtte liksom snu det rundt til å skate fordi at det var gøy, da. Selvfølgelig så var det en inspirasjon å begynne å få betalt, og da begynner man å tenke litt mer på at man burde prestere noe. Men inspirasjonen har alltid vært min egen, liksom. Jeg har alltid bare hatt veldig lyst til å gå ut og skate, og det hadde jeg gjort selv om jeg måtte betale penger for det. Sponsorene mine presser meg veldig lite. Selvfølgelig, de har sine ønsker om at jeg stiller opp i de konkurransene, og at jeg prøver å filme og ta så mye bilder som mulig. Men det jo ting jeg også ville ha gjort helt av egen vilje, så jeg føler ikke det som noe press. Jeg liker å skate konkurranser. Jeg synes det kult å komme dit og møte kjente og skate sammen folk jeg ikke ser så veldig ofte. Selve det ene minuttet når konkurransen foregår er ikke så veldig viktig. Men selvfølgelig så synes jeg det kult å gjøre det bra. Og jeg bare prøver ikke å legge så mye press på det, liksom. Så går det bra, så blir jeg glad for det. Og går det dårlig, så har jeg vært der og hatt det kult. Konkurranser er ikke viktig i skateboard. På den måten at det er viktig å kåre noen som vinner. Konkurranser er en dritgod unnskyldning for å samles og ha det moro mange sammen. Og uansett hvem som står på pallen, bare det på en måte er han som kjørte best, så synes alle at det er kult. Jeg ser ikke på de andre skaterne som konkurrenter i det hele tatt. Det er bare likesinnet som... Ja, de liker å gjøre akkurat det samme som jeg, og vi har det kult sammen, og jeg kan glede meg på andres vegne hvis de vinner. Så, og jeg håper de kan det på mine vegne. VM i år gikk greit. Jeg klarte å kvalifisere meg på førsteplass, så det var veldig stort da, for meg. Jeg har aldri liksom sett navnet mitt så høyt oppe på sånn internasjonal resultatliste før. Så jeg kom meg til finalen og prøvde kanskje litt over evne, liksom. Så at det gikk ikke så bra som jeg hadde håpet, men jeg kom på en 14. plass. Så jeg regner med at det er greit. Det jeg synes kunne blitt bedre med konkurranser er at det er flere ekte street-konkurranser hvor vi konkurrerer ute i gaten og konkurrerer sånn som vi virkelig skater. Da. Come on.
Bernhard Invitational er et eksempel på en ekte street-konkurranse. Da er det 20-25 inviterte skatere som reiser rundt på tre forskjellige spots. Vi skater I en time på hvert spot, og det den som har skatet best overall hele dagen, som stryker den med seg. Jeg hadde kjempegøy å skate og var helt hyper hele dagen, så det endte med at jeg vant I år. Video veldig viktig for en profesjonell skater. For det der du får vist fram det beste av det du kan. For en video så filmer du som regel et års tid, og du velger ut det absolutt beste fra det året. Og kutter det ned på en 4-5 minutter. Da får du vist verden det beste du kan, og det det alle ser på, liksom. Det ikke hva du har gjort I et minutt på en konkurranse som teller mest. Film og bilder var litt lengre. Du kan se det mange år I forhold til en konkurranse der det var et par dager, liksom. Praha en av favorittskatebyene mine. Der har de et sinnssykt stort spot som er en del av en park, og det var en plass som var bygd rundt en stor Stalin-statue I sin tid. Statuen revet, da, men parken og området rundt det fortsatt, og det kun de beste materialene for å skate på. Det I marmor og granitt, og det perfekt underlag. Det kanter, det trapper, det alt du kan ønske deg. Du har til og med utsikt over hele byen fra spottet, så det innmari fint sted å være også. Resten av byen også veldig bra skate I, altså. Masse forskjellige spots. Just a dream. We've crushed everything I can see in this morning selfishly how we fail and I feel like I do. Skate video har blitt veldig sånn Det veldig sånn alfa og omega innenfor skateverdenen. Alle de som driver liksom, skatebransjen kan se på video hva på en måte, deres kjører presterer, hva andre presterer. Så det veldig sånn målestokk da. Jørgen har vært veldig viktig for meg. Vi har kjent hverandre I veldig mange år. Han har alltid filmet meg, og jeg har skatet for han. Og det har hjulpet oss begge egentlig. Det veldig viktig å ha en god filmer med seg, sånn at triksa du gjør kan bli brukt I internasjonale videoer. Uansett om det en kjent skater, eller om det
hva skal jeg si, en millionproduksjon eller en kjempebillig VHS-produksjon. Så har ikke det så mye å si, men det mer bare den, om du klarer å formidle den skateboard-magien da, på film. Kjøper og ser på for å få, ja, for å rett og slett bare se på skatingen, en bra skating. Og da tror jeg ikke folk tenker så mye på om de plutselig ser en kameramann, eller en mikrofon, eller en skygge, eller en fyr som står med et fotokamera, eller et eller annet sånt i bildet. Jeg tror ikke det spiller så mye inn på den sjangeren. Jeg tror folk mer opptatt av bare å se rå skating, og that's it. Skateboard er farlig med at det er veldig avhengighetsskapende. Hvis du først har blitt hektet på å skate, så må du ut og gjøre det hver eneste dag, ellers så blir du helt fra deg, egentlig. I hvert fall gjelder det for meg, og det gjelder for veldig mange andre. Når jeg ikke jobber, så prøver jeg å skate så mye som mulig, men ja, halve dagen, hver dag. 2-3 dager uten brett, da går det galt. Det har vært en del småskader, liksom, selvfølgelig. Man får jo skrubbsår og tråkker over og forstuer noen ankler og har litt vondt i håndledd og en albu her og der. Men det er sånn man må regne med. Det er absolutt ikke farlig å slå seg litt heller. Du bygger det opp veldig trinn for trinn. Og du lærer deg å falle etter hvert som du lærer deg nye triks. Det går bra, eller? Alt er relativt. Alt er relativt. Man kan sikkert leve som profesjonell skater i en, for meg, en 10 års tid til, håper jeg på. Det kommer litt an på hvor stort navn du klarer å bygge deg opp. Hvis du har et veldig stort navn, så kan du jo leve på det til du sikkert er 60 år, for alt jeg vet. Men sannsynligvis så begynner kroppen å si litt stopp i 35-40 års alderen når det gjelder skating.
Blasse jeans, store klær og lave sko. Hanne 25 gjør sitt aller beste for å skjule en flott figur. Her blir hun straks arrestert av motepolitiet. Det blir både dramatikk og romanse I lørdagsfilmen.